How are your Norwegian listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? En mann og en kvinne snakker. Hva spiste kvinnen denne morgenen? Jeg er sulten. Spiste du frokost? Ja, det gjorde jeg, men jeg spiste bare litt. Hva hadde du til frokost da? Jeg hadde en yoghurt og en kaffe. Det er for lite. Du burde også spise brød og frukt. Hva spiste kvinnen denne morgenen? En mann og en kvinne snakker. Hva spiste kvinnen denne morgenen? Jeg er sulten. Spiste du frokost? Ja, det gjorde jeg, men jeg spiste bare litt. Hva hadde du til frokost da? Jeg hadde en yoghurt og en kaffe. Det er for lite. Du burde også spise brød og frukt. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.